Rissa kommune ligger på Fosenhalvøya i Sør-Trøndelag fylke. Rissa er nabokommune til Trondheim, med Trondheimsfjorden som kommunegrense, og grenser også til Nord-Trøndelags fylke i øst. Rissa er den største kommunen på Fosen, med 6550 innbyggere. Vi er en del av Trondheimsregionen. Nærheten til Trondheim ser vi på som et stort pluss. Fjord 1 frakter tusenvis av hyttefolk, besøkende og pendlere hver dag. Kanskje å starte en butikk har vært artig. På idylliske Buheim gård er kuene i fjøset byttet ut med fruene i fjøset. Veldig artig, veldig givende. Her er klær både til dame, herre, ungdom og barn. Håndverk fra lokale produsenter i fin og uhøytidelig atmosfære. Bygdas folk og andre kunne komme og ta seg en kopp kaffe. Og kose, shoppe litt. Bare si at det har gått over all forventning, absolutt. På Kvithull i Rissa bygges det båter i stor skala. Tre båter som vi har kontrakter på, som skal leveres de nærmeste 2-3 årene. Trivelig arbeidsplass med stort mangfold. Blåskjelldyrking er en ny næring i Norge. Kunden i Moskva han er ganske klar på at verdens beste blåskjell kommer fra Snåder og Snåske med Rissa. I Rissa sentrum finner man alt man trenger i det moderne samfunnet. Vi ønsker nye innbyggere, og vi legger til rette for tomte overalt i kommunen vår. I sentrum så bygger vi en del leilighetskomplekser, som gjør at det frigir en del billigere hus. Ved å gjøre de eksisterende turstiene bedre tilgjengelige, regner man med at det vil ha en positiv effekt på helse og bolyst for alle. Ved Prestelvas utløp ligger museet Kystens arv i idylliske omgivelser. Det er fire grunnskoler i kommunen. Her er vi ved Åsly skole i Rissa. Det er fint uteområde, det er mange å leke med. Skolen er ganske nære skogen, så det er greit å holde på å bygge høtter oppi der og leke seg der. Så har vi noe skatebane da. Det er noe kjempeartig. Her på Lovelig Glass i Hasselvika så driver vi med glassblåsing. Rissa kommune er jo en kjent langbrukskommune, men her er også fullt mulig å drive annen type næringsvirksomhet. Jorden er lykke for meg, det er å få gå ut i skogen rett utenfor stuedøra mi. Plukke den blåbæra, bringebæra og tyttebæra jeg ønsker å ha på brødskiva mi eller til pannekakene. Og det her er gratis, alt sammen. Bo i idylliske omgivelser med fjorden veldig nært, samtidig som vi har tilgang til fjellet. Han Olav sett på krakken sin og kikker ut til glaset. Det er et aktivt fagmiljø, både fra kommunens side, og det er et aktivt fagmiljø i bygda, med mange dedikerte og flinke bønder. Ungene stortrives på gård. Jeg tror nok unger som vokser opp på gård får lære ting som villaunger ikke får lære. De blir mer praktisk. For han har kjøpt seg en ny traktor. Rød og blank setor med leseapparat. Sett og venter på at folk skjer. Og stegger innom for en traktorprat. Går og blæser på vinteren.
Det er godt å komme seg ut til landet der det er gårder og traktorer og lite trafikk og mye trivelige folk som har god tida. Gå ut om døra og sette seg på brygget her og fisk. Det er jo helt suverent. Jakt også, selvsagt. I fjor så skjøt jeg en tiur rett over om huset her, og den legger nå i fryseren klar til å etes opp. Råkvåg er kåret til ett av de 20 best bevarte og vakreste tettsteder i Norge, der historie og kultur er vevet tett sammen. I Råkvågen har vi siste helga på julien bestandig en festival som heter Anno 1930. Da har vi sildnotkast, vi har kosseri om gammeltida, og ikke minst så har vi Skjørna teaterlag som setter opp skuespill, som er friluftsteater. Kristusdalingen! Osterkort! Vanvittig morsomt, og vanligvis Hans Rotmo som har skrevet spillene. Vi ønsker alle besøkende og nye innbyggere velkommen hit til Ressa.